Heja, velkommen til et nytt program i denne serien Åndelig i denne tiden. I dag skal jeg snakke om sjamanisme. Sjamanisme det er en urreligion. Og sjamanisme har også med fjerdedyrkelse å gjøre. I masse år har sjamanisme vært veldig utblant urbefolkningen. Og derfor er det mange ganger folk tror at er du same, så er du sjamanist. Og det stemmer ikke. Du trenger ikke å være i urbefolkningen for å være en sjaman. Men det kommer, grunnkreftene kommer egentlig fra urbefolkningen, som også lever i forskjellige land. Så lever i Afrika, Asia og forskjellige land. Sjamanisme er en religion som urbefolkningen har som jord, vann, luft og åndelig materie, som, sin del i, som er gjennomgående i sin del. En hedniske gudetro som har åndemaneri, fjerdedyrkelse og kristendom i seg. Som senere er blandet med Østens filosofi, kabbala, mystisisme og åndelige overføring fra rabbinens hemmelige skrifter. Det er noe som er kommet inn i den senere tid, som har blitt en enda mer blandingsreligion, og som har gått også videre i retning av sjamanisme og inn i New Age. Sjamanisme er blitt en allmannseie. Nå er det sånn at du trenger ikke å være i en urbefolkning, en stamme, eller at du trenger å være slekt med urbefolkningen. Nå er det sånn at nå kan du bli en sjaman ved å lære deg å gjøre trommereise, og lære deg å gå inn i de sjamanistiske ideene. Sjamanisme det er også en sånn hybridreligion. De kaller seg et livssyn. Men i den senere tid så har denne religionen blitt en religion, for å si det sånn. De kaller det nå for religion, for stedende livssyn. Faktaopplysninger, det er, jeg fikk det fra Bergens Tidende av en mann som hadde skrevet at det er status for trossamfunnet. De har hovedsete i Tromsø. Forstanderen er sjaman Arthur Sørensen, som snart kan tilby offentlige seremonier for dåp, konfirmasjon, vielse og begravelse. Fylkesmannen i Hordaland har godkjent forbundet som trossamfunn. Og før så kalte de seg ikke for trossamfunn, fordi at de ville ikke være innblandet i religiøsitet. Men for å kunne få støtte fra staten, så måtte de melde seg inn som et trossamfunn. Og dermed så kunne de få støtte fra staten, våre skattemidler, til å ha en sjaman som religion. Sjaman betyr en som vet. De reiser mellom to verdener, åndeverden. En sjaman har en guide som hjelper og er en mester i den åndelige verden. Det er en universell kraft, de kaller det for. Det er sånn at kraftdyr, de tenker ofte det at de har et kraftdyr. Ved tromreise får de dem inn i den åndelige verden for å se sitt kraftdyr og møte dyret fra alle fire sider. De mener at det er lurt å studere dette dyret, slik at de kan forstå deres atferd og deres makt og i liv og lære. De identifiserer seg med denne dyret, så det blir lettere å finne denne dyrekraften inni seg til å kunne få det tilbake. Kraftdyret søker hjelpere, og de kan påkalle kraftdyret ved vanskeligheter, ved å meditere og ved trommereiser. Kraftdyret har både negative og positive sider, sier de, og de beskriver dyrets styrke, svakhet og intellektuelle karakter. Det er nå en gang sånn at i sjamanisme så har de lagt vind på jord, vann, luft og det materie som vi lever ut av her. De har trommereise for å kunne komme inn i det sjamanistiske, til å kunne være en person som kunne være våken i den jordiske bevisstheten, så skal en annen person også måtte kunne vekke ham. Når de har trommereise, så kan de oppleve det at de, hvis de får frykt, så skal de bruke stemmesekvens og meditere for å komme inn i åndeverden og inn i musikken. Da bruker de en sånn visualiseringsteknikk, det å se for deg noe. Når du går ut av kroppen og inn i åndeverden. Dette lærte vi når vi var små. De brukte også å ha en form for frykt. De sa at de var redde.
De bekrefter det med å lage en tråd rundt midjen og feste den til moder jord når du går inn i transe og inn i åndeverden, slik at frykten ikke kan komme over dem. Men de har også sagt det at hvis du blir redd når du går inn i transe, så er det best at du treffer ditt kraftdyr. Og da må du visualisere at du har et våpen. Men det er svakhetstegn, sier de, med å visualisere at du har et våpen, for det skal være nok å ha det til kraftdyret. Vi kristne forlater aldri kroppen. Vi er tempel for den hellige ånd. Vi kristne har våpen, åndelige våpen. Jeg tok dette her først, fordi at når vi vet og har hørt om sjamanisme, så tenker vi kanskje det, å, det er bare noen som sitter og trommer på trommene sine, og de joiker, og de fleste er sama. Men det stemmer ikke det hele tatt. Å være same betyr absolutt at du ikke trenger å være noe sjaman eller sjamanist. Vi lærte det før, når vi var små, at i de sjamanistiske trekkene så kunne du også være med på å velsigne og forbanne. Vi har en makt med Gud til å bryte et hvert festningsverk og enhver høyde som reiser seg mot kunnskapen om Gud. Sjamanistene har en påstand at de mediterer, og at de får følelsen sine til å sette på vent. Sjamanister mener de at de kan kurere sykdommer, gjenopprette mennesket sin helhet. De formidles gjennom en åndelig kontakt. De bruker ord som avaran, knyttet til tanker og følelser. I vestens okkulte tenkesett så er kroppen chakra, som har kommet inn fra østens filosofi. Sjaman de også healer med medium fra åndeverden. Sjaman mener det at det finnes ingen religion eller kultform. De har noen som heter Noaidi. Det er samenes navn på en sjaman som fungerer som prest, lege og spåmann. Før i gamle dager oppe i Finnmark, hvis det kom en prest som var høyt akta, eller en lege som var lege i nord, så ble han også tilbudt om han ville være en sjaman, om han kunne tenke seg å være en Noaidi. Det er klart for en søring, eller for en annen menneskegruppe som har aldri hørt om sjamanisme, de ble så tiltrekt ut av det, og så de takket ja til det her. Barna de blir ofte skremt om en noaid. Hvis ikke du er snill, så kommer noaiden og tar deg. Det blir vi skremt med i Finnmark. Og spesielt de som lå på den indre Finnmark. Barna i Finnmark kunne oppleve det at de ble veldig redde. Noaiden er den øverste sjaman, og de har en offerstein som heter Seidin. Det er naturreligion. Vekkelse blant samene i Karasjok var det en mann som heter Lestadius som sto for. Han var i den norske kirke, og han var med på å ha en vekkelse blant samene. Der ble det en stor vekkelse, og sjamanister og åndemanere de ble frelst. De sluttet å drikke og sluttet å slå og drepe, for det fantes veldig mye drap. Alkoholisme og styggdom. Men det som Lestadius ikke klarte å få bukt med, det var åndemaneri. Han fikk bukt med at mennesker som ble frelst og satt i frihet, og de sluttet å drikke, det blir lovlydige folk. De opplevde en åndsutgytelse som stadig ble en fornyelse blant lestadianere. Men det var en ting han ikke tok et oppgjør med, som jeg sa. Det var sjamanisme. Etter hvert ble det stort skille mellom de kristne i nord, de som var kristne lestadianere, og de som var sjamanister. Samene er de mest trofaste, holdt på å si, i den norske kirke, som har levet sterkt med Gud. Sjamanisterne har den samme New Age-oppfatningen i åndelighet. New Age mener de at det er en sammenblanding av ismer, kulter, religioner og utgjør en frihetsstatus, Gud, inni dem. De utøver en åndelighet som har skapt for engler og budbærere, og at kristne, særlig de som bruker Bibelen, har lite åpenbaring. I Malakia 3:1 så står det, «Se, jeg sender min budbærer, og han skal rydde veien for meg. Brått skal han komme til sitt tempel.» Herren, så
som dere søker, paktens engel som dere inderlig lengter etter. Han kommer, herskarenes herre. Så Gud sier at han skal sende sin budbærer. I sjamanisme så vil de gjerne ha en kultform der sjamanene formidler kontakt mellom mennesker og åndeverden. Det skjer ved hjelp av såkalte trommereiser, som jeg nevnte. En sjaman setter seg gjerne i transe for å komme i kontakt med åndeverden. En sjaman sier om seg selv at han er svekket åndelig når han ikke bruker trommene, så kommer han ikke inn i den åndelige hemsfæren. Når jeg som liten jente blir gitt til en sjaman i Nord-Norge, betyr det at jeg kom inn i en sjamanistisk ånd. Den same damen hadde gitt meg til en sjamanånd og hadde blitt en åndelig person. Jeg begynte å velsigne, og jeg begynte å forbanne. Det jeg også lærte, det var å garne. Vi visste ikke hva det ville si å garne, men vi visste det at hvis det var noen som var stygg med oss, så kunne vi garne. Det betyr egentlig å forbanne. Så i det sjamanistiske så kunne man ha frihet til å velsigne og forbanne. Det jeg oppvokst med. Det fikk en åndelig overføring som hverken min mor eller far skjønte noe ut av. Så jeg begynte å praktisere åndemaneri selv. Jeg begynte å velsigne, og jeg begynte å forbanne. Da ble jeg et medium. Jeg hadde ingen sameblod i meg. Men ved såkalte kall inn i en åndelig verden, gikk jeg inn som sjaman. I 1. Peter 2, 4-6 så står det det om at legg derfor all ondskap og all svik og all hykleri og all misunnelse og all baktalelse bort. Svik og hykleri mot ordet. Bibelen, Guds sannhet, kaller det for hykleri, baktalelse, og han kaller det for en konklusjon som ondskap. I det sjamanistiske så har man også Bibelen, man har Jesus, og man har de åndelige termene som Bibelen sier. Vi klarte ikke å se forskjell på de som var sjamanister og de som hadde den kristne termen. Sjamanistene, de har også en offerstein. Og det er flere steiner som er satt opp i Finnmark som er denne offersteinen. Jeg vet at før brukte turister å komme dit, for at på de offersteinen der så brukte sjamanistene å enten legge penger eller mat der. Og turister trodde at det var en sånn en vei som turistforbundet hadde lagt til rette. Så de spiste maten, og de tok pengene. Og da var det en stor forbannelse ute og går for at noen kunne stjæle. Og det betydde egentlig død og forbannelse. Og jeg husker vi var veldig redde ordet å gane. I 1. Peter 2, 4-6 så står det: «Når dere kommer til han, den levende stein, som ble forkastet av mennesket, men som er utvalgt av Gud, dyrebar, da blir også dere som levende steiner bygd opp til et hellig tempel, til et hellig hus, et presteskap, for å bære fram åndelige offer som er til behag for Gud ved Jesus Kristus.» Så ser vi her et bibelvers i 1. Korinterne 2,4. Og her står det om denne steinen, at vi er bygd opp til et hellig tempel i Gud, i Jesus Kristus. Satan, han prøver å kopiere absolutt alt i Bibelen. I religioner og ismer og kulter, så vil vi alltid finne kristne termer. Og her, her har satanistene, akkurat det samme. Det er ren satanisme. Jeg kaller den okkultismen for satanisme. Som offrer og legger det på sine steiner. Og dette gjør altså disse sjamanistene. De har ren okkultisme. For her står det at vi skal komme til han som er den levende stein som ble forkastet av mennesker. Så har de altså lagd seg en stein, noaidi, som de offrer til. Og Jesus sier til oss her at vi skal ikke bli bedratt, men vi skal komme framfor med åndelige offer til Herren. I vers 6 så står det, derfor står det også i skriften, «Se, jeg legger i Sion en hovedhjørnestein, utvalgt, dyrebar, og den som tror på han skal slett ikke bli gjort til skamme.»
Med andre ord, så har de en offerstein i Nord-Norge. Han er satt opp flere plasser, sikkert her i sør også. Men jeg vet spesielt i Vardø, i Tromsø, på kysten av Finnmark, der er det sånne steiner, sånne offersteiner som er lagt ut. Og vi barn husker når vi var små, vi var veldig redde i de offersteinene. Men her står det, han som slett ikke skal bli gjort til skamme, han er utvalgt og dyrebar stein, det er Jesus Kristus. I vers 7 så står det, derfor tilhører æren dere som tror. Så skal vi da få ære hos Gud. For Gud vil gi oss ære. Han kan ikke gi ære til noe offerstein som er i sjamanisme. Det er ren okkultisme. Det er undergraving av autoriteten av at Jesus Kristus er vår offerstein. Han var denne stein som bygningsmenn foraktet. I Gamle Testamentet så står det at profeten sier at han bar denne toppstein, denne stein, denne hjørnestein med høy rop og ropte, ikke ved hær og ikke med makt, men ved den hellige ånd. Så Jesus, han er den stein som bygningsmenn foraktet, eller som ikke hadde noe, ville bare forakte. Derfor tilhører æren dere som tror, men for dem som er ulydige, stein som bygningsmenn forkastet, er blitt hovedhjørnestein. Derfor må vi være tydelige i vår åndelighet, i vår kristenhet, og ha et åndelig substans, og være gudfryktig. Offerstein refererer til Noaiden og denne offerstein. Når Jesus sier han er hjørnestein, vi er også disse steinene som er føyd sammen, som kjenner faktisk hverandre mest, når vi får lov å stå tett sammen og være ett i ånden. Derfor synes ikke det er rart at når Bibelen sier at jern slipes med jern, og mennesker skjerpes med å omgås hverandre. Og det er for at vi skal slipes til å være inne i det samme byggverket som er Jesus Kristus. Og sånn er det nå en gang at når vi blir slipt av hverandre, så passer vi bedre inn i dette byggverket. For da får åndens frykt av fred og glede og harmoni bare være midt iblant oss. Da er sementen, det er Guds kjærlighet. Og her er disse steinene som de bare bringer fram som et offer. Når man tenker på offer, så tenker man gjerne på Afrika og Australia. Og her har de jo også veldig mye fedredyrkelse. Her snakker man jo at folk er besatt og sånne ting. Og så tenker vi at når vi kommer til Norge, nei, her er jo ikke folk besatt. Men saken er den, her er det like mye offring til avguder som det er i Australia, som det er om disse årinnvånere, og til i Afrika, der de offrer til sine forfedre. I Norge så offres det til sine forfedre, som det som skjedde når jeg var liten. I 1. Peters brev 2,8 så står det en snublestein og en anstøtsklippe. Når vi har disse steinene som blir offret til i Norge, i nord, på Nordkalotten og rundt omkring, så blir det egentlig en anstøtsklippe, Jesus. Der folk rett og slett støter seg på og blir knust, fordi at de ikke vil være sammen med Jesus. Disse snubler ved at de er ulydige, står det, mot ordet. Og til det ble de også satt. Så med andre ord, de som tilber andre guder inn sjamanisme og disse spiritistiske tingene, de blir rett og slett ulydige barn som er imot ordet, som de også ble satt til, de snubler. I vers 9 så står det, men dere er en utvalgt slekt, et kongelig presteskap, et hellig folk, et eiendomsfolk, så dere skal forkynne hans underfulle storverk. Han så kalte dere ut av mørket og satte dere inn i sitt underfulle lys. Sjamaner som har denne offerstein der, de offrer til noe. Men Gud vil at vi skal komme med vårt legeme framfor Herren og offre til Gud. Våre hjerter. Herren sier i Romerne 12:1 at vi skal komme framfor Herren med vårt legeme. Dette skal være vår åndelige gudstjeneste. Det er det ene vi kan offre i dag. Ellers så kan vi ikke offre noe. For Jesus Kristus, han ble offret en gang for alle.
han bar dette offret til Golgata for at vi ved hans legeme skulle bli frelst. Dette legeme som Jesus offret når han gikk ned i jordens hjerte, tok nøklene fra døden og dødsriket. Han ble vårt offer, det rene, lytefrie lammet. Her iblant sjamanistene, så er det også blitt en offentlighet. I Tromsø, i Kroken, der har de, er de i en blokk der de har sine seanser. De har det på Østlandet, de har sine religiøse ritualer også på Vestlandet. Så det er en stor oppåpning av sjamanisme. De har dåp, de har konfirmasjon, og de har vielse. De tar alle disse kristne termene, og derfor er det så viktig at vi vet med oss selv hva vi kjenner ordet. Og derfor står det i Bibelen, ordet slår ihjel, men ånden gjør levende. Det er så mange som bruker Guds ord. Og derfor tenker jeg, jeg blir litt åndelig sjalu, for de blander Guds ord med okulte og kulter og avgudsdyrkeri. Vi skal ikke blande Guds ord med noe. Det skal være rent. Guds ord er rent for dem som tar imot det rene ordet. Men det er ånden som gjør ordet levende. Det er mange av de her religionene nå som er blitt så sammenblandet i den siste tid. Det er noe som heter Maori. Det er en religion som har fått en åndelig filosofi. Det er rytmisk dans, det er polynesisk tradisjon. Men vi kan også oppleve det at alle disse tingene som har forskjellige navn som er kommet nå, det er ren sjamanisme. I enkelte perioder i det siste århundret så har forskjellige åndelighet skiftet navn, men ånden er den samme. Mange ganger kan man oppleve det at det kommer noe nytt innover landet, så tenker vi, er det lov, er det ikke lov? Det er mange som sier til meg det at, ja, men kan vi ikke gjøre litt det, det er da ikke farlig? Men så tenker jeg, vi må spørre Herren. For eksempel det Maori-massasje med rytmisk dans, polynesisk tradisjon, det er ren sjamanisme. Det er bare kommet i en annen drakt, eller det ligger i et annet land, som jeg sa, også i Afrika, Australia, i forskjellige øyer rundt omkring, så har de den samme åpenbaringen av fedredyrkelse. De driver på med det samme, men det er forkledd i forskjellige kledninger. Og da var det en dame som var kristen som sa til meg det at hun hadde brukt Maori og brukt energifelt og alt dette. Så opplever hun senere da at det er ren sjamanisme. Hun var ifra Nord-Norge. Jeg tenker, vi skal slippe å være ifra Nord-Norge og være oppvokst med det her. For det ligger over hele Nordkalotten. Det ligger i hele verden. Sjamanisme og fedredyrkelse er vidt utbredt. Så jeg bare advarer deg mot det. Så må Gud velsigne deg, og Herren være med deg. Amen.